Der! Great success! Skal vi starte en lenger bak, ja? Hoyt-Rute. Alle snakker om Hoyt-Rute som den ultimate klassikeren som krysser Alpene. Ruta gjennomføres på føttene eller med ski mellom Chamonix i Frankrike og Zermatt i Sveits. Men tingen er den at jeg egentlig er mest glad i å sykle. Det faste turfølget ble trommet sammen, som består av disse to, og selv om de ved første øyekast kan virke litt, hva skal jeg si, så er det noe med deres systematiske tilnærming til planlegging som gjør at det er veldig greit å ha det med på slike turer. Ja, vi deler M&M's, vi kjøpte i farger. Og det var viktig for oss å ha like mye farger. Og like mange av farger. Jeg har tidligere klaget over at det er mye bæring i Alpene, men realiteten meldte seg allerede dag 1, da syklene fikk langt mer tid på ryggen enn mellom beina. Men denne turen overgikk alt jeg tidligere hadde gjort. Jeg kan si det først som sist, liker du ikke å ha syklen på ryggen, så er ikke dette turen for deg. Heldigvis så er det en slags variasjon i type bæring. Du har de bratte jordbakkene, hvor leggene virkelig får kjørt seg. Videre har man partier med store løse steiner, hvor hvert steg blir som en ettbeinsknebøy. Og til slutt så har man klatretappene, hvor det er kjetting langs fjellet som man må dra seg opp i. Heldigvis så vedvarer ofte denne kjettingen på den andre siden, og dermed får den også funksjon som fallsikring når vi skal sykle nedover. Noe som kan være litt greit noen steder. Det er jo viktig å komme seg trygt ned. Oh, sister of pearl, I wouldn't change your hollow world. Oh, sister of pearl, I wouldn't change your hollow world. Jo da, jeg skjønner jo at noen nok lurer på hvorfor vi tar med syklene på en slik tur. Og når det i tillegg ble gjennomført spurtpremie på de særdeles få asfaltsrekkene vi fikk, så ble det ikke så mye pauser underveis heller. Noe som kan ha blitt kommentert. Er du sliten da? Ja. Det er jævlig. Skal vi helt opp der? Så skal vi ned masse, og så skal vi opp til hotellet etterpå. Men når man sitter på toppen og ser utover, så er det jo en grunn til at vi drar med syklene opp alle disse toppene. For du kjenner den følelsen når du står og dirrer på syklen, fordi du gleder deg så mye til nedkjøringen.
Selvfølgelig kan man få flere høydemeter på sti om man drar til et hvilket som helst heisanlegg. Men det er jo ikke poenget med en slik tur. Poenget er å flytte seg fra A til B i fjellene med sykkelen som transportmiddel. For det er jo ikke så verst å sykle gjennom små alpelandsbyer mens bagetten stikker opp fra sekken. Eller når man endelig kommer opp det passet og kan gi hverandre en velfortjent lanke mens man nyter utsikten. For den utsikten, den var ganske så spektakulær på den turen.